I denne videoen skal vi se litt på hvordan vi dividerer med negative tal. Altså hvis vi har et tal som er under null. Her har jeg lånt 200 kroner. Altså så har jeg minus 200. Jeg skylder 200. Og det er lånte penger. Og de har jeg lånt av fire forskjellige. Så det, for å vise det, så kan jeg ta frem 200 kroner i 50-lapper. Så, 4 50 kroner. Og da blir jo regnestykket sånn. Minus 200. Setter det i en parentes sånn at vi ser at det hører minus-tegn hører sammen til med 200. Og deler gjelden min, altså det jeg har, det jeg skylder, så deler jeg det opp i de fire personene som jeg har lånt det fra, så ser jeg at det er minus 50 på hver. Altså, når vi dividerer et negativt tall, når vi deler et negativt tall, så får vi et negativt tall som svar også. Det blir svar også negativt. 200 kroner i gjeld, delt på 4 stykker, det er minus 50 kroner.